I dag skal vi lære sammen hvordan vi gjør wodo. Før wodo, så må vi huske Allah ved å si bismillah. Heretter begynner vi å vaske hendene tre ganger. Og vi bør passe på å gni mellomfingrene slik. Med høyre hånd så tar vi vann. Og skyller munnen godt. Dette gjør vi tre ganger også. Deretter skyller vi nese tre ganger. Ved å sniffe inn vann, og så blåse det ut. Deretter vasker vi hele ansiktet tre ganger. Fra den ene øret til den andre, og fra hårfestet til nederst på haken. Nå vasker vi armene tre ganger. Fra fingertuppene til og med albuene slik. Vi starter først med høyre hånd, så venstre hånd. Deretter tar vi litt vann og stryker over hele hodet en gang. Vi starter foran og stryker bakover. Og så Igjen. Vi kan stryke over hodet uten å dra frem over igjen hvis håret er tykt. Med tomlen og pekefingeren så stryker vi en gang over begge ørene på innsiden og utsiden uten å ta nytt vann. Nå vasker vi føttene, til og med anklene, tre ganger. Vi begynner med høyre fot først. Og så vasker vi i